det er noe som er katt, sier det. Det var Tove Kjersti. Jeg skal vente på at jeg kan få katten den som tilbake. Det er sånn vitsig, så det er morsom å fortelle katten. Det er litt utrolig det. Jeg skal kunne vitse om det meste, ikke absolutt annet til noe. Hva er det som skal vi gå, skal vi ha til boken til den som går? Du kan ha det i hånden da, sånn at jeg fikk det med en som ligger sove i hånden og sånn da. Jeg synes hamster var ganske koselig. Jo, det er ikke større derfor jeg hadde hamster, men de var litt sånn at det var det vanskelig å få kontakt med dem. De levde litt i sin egen verden da. Det smaker veldig godt for at vi lager en kosa. Skal vi finne ut om grønnsaken er ferdig, da? Så nei, forbannet her. Nå kommer PlayStation 3 her, vet du. Ja. 600 euro. Så det er mange år siden jeg gikk lei av. Jeg skal prøve å spille på den gangen. Tror du det kommer til å bli bra, Re? Ja, det er jeg overbevist om. Det eneste vi kunne hatt var en trott kilt og master og seite. Du får huske det neste gang. Altid en trott kilt og master og seite. Da kjøper vi 2 liter olje i stedet for en. 2 permisso? Ja, for den ene literen vi kjøpte brukte opp allerede. Ja, ja. Det var solvesen bare som må gjøre det. Der her sitter du. Kan jeg i hvert fall bevitne at det er veldig mye av oljen er gått rett i grillkålet. Hva heter denne plassen her, Arie? Antigua Fabrica de Luz. Area de Descanso. Gå litt sånn tilbake her. Sånn. Si et eller annet morsomt.
Men det er nok at dere har kanskje en mulighet. Vi har fått noen mange mulige nye etterpåkninger. Ja, ja. Vi betaler veldig mer. Ja, det er mer. Ok, nå har jeg skrevet opp til Haukeland. Er du fornøyd nå, sa han? Det er klart jeg er fornøyd. Ok, da sa han. Ha det. Nordsjordi så vil ligge 200 milliarder for at det skulle være helt svært. Så mye tykk gutter kan gå.
tror Arle gikk en tur oppover i fjellene der. Dette har gått et par timer, så han kom ganske høyt. Så det var en haug med kuer og sløver rundt bak der. Så vi gikk av det beiteområdet sitt der da. Thank you.
Ja, men hvem finner jeg her? Ja, de lagde en peile. Det var 5 meter ned uten fart. Ja, jeg tror ikke jeg skal prøve det trinnet der. Så høyt nok ut. Es la parte más antigua del pueblo, esta zona. Y es también el siglo 14. Y es lo más antiguo del pueblo, es esta zona que une las dos iglesias. Es un pueblo muy bonito, sí. El origen de la ciudad tuvo, fue aquí en el Talavera. Tumbas del siglo XII. Aquella cruz también es templaria, la del fondo. De repente la del fondo está partida, son 5 círculos. Un círculo y 4 círculos formando una cruz. Sí, el 5 era un número muy importante. Estos eran navarros en Pamplona, León. Las bóvedas son góticas.